Høyres visjon for Norge er å skape et samfunn med mulighet for alle. I et samfunn for mulighet for alle så er også muligheten for å sikre seg en god helse helt avgjørende. Og en god helse for befolkningen den sikres ikke først og fremst på sykehusene våre eller på legekontorene våre, men den sikres gjennom å utvikle et godt samfunn. Det viktigste er å ha en god skole som satser på kunnskap, som gir barn og unge mulighet for å lykkes i arbeidslivet. Det viktigste er å skape trygge og gode lokalsamfunn, der en har nære sosiale bånd, der en opplever at en selv kan styre utviklingen av sitt nærmiljø. Og god helse skapes gjennom trygge og varige arbeidsplasser, der folk kan gå til jobb og være trygg på at jobben også eksisterer i årene framover. Alt dette legger Høyre vekt på når vi lager et helhetlig alternativt statsbudsjett, og der ligger også den viktigste helsepolitikken. Men når helsen svikter, så er det også viktig at det er et helsevesen som er rustet til å hjelpe og til å ta imot. Derfor har Høyre lagt fram et alternativt statsbudsjett som har satt som mål å kutte i helsekøene og kutte i ventetidene. Siden 2005 har helsekøene økt med over 70 000 pasienter. Nå står det rekordmange 277 000 pasienter i Norge og venter på behandling, og ventetiden øker også på de fleste områdene. Og hva betyr det? Jo, det betyr at for eksempel en fotograf, Wesenberg, som har fått et dårlig kne som gjør at han ikke lenger kan gå på jobb, går til legen og får beskjed om at han trenger operasjon, henvender seg til den private klinikken som det offentlige har avtale med, som for å få en operasjon, og det får der beskjed om at nei, vi har gått tom for knær i år, så er det en smilende dame bak skranken. Hvis du tar kontakt neste år, så har vi fått ny kvote. Og fotografen er bekymret, fordi hvis fotografen blir sykemeldt, så er han nødt til å permittere også 2 av sine ansatte. Så han lurer på om det finnes andre utveier, og hun sier ja, det er ikke noe problem å få deg operert. Vi har kapasitet, hvis du vil betale selv, det koster 13 000, så kan du få plass til uken. Det er det helsevesenet en blir møtt med i dag, et helsevesen der en med god økonomi kan kjøpe seg ut av køen, men der hvis en har dårlig økonomi er avhengig av å stå i en lengre og lengre venteliste. Høyre foreslår i sitt alternative statsbudsjett en betydelig satsing på rehabilitering, på habilitering, fordi at vi i Norge i dag er flinke til å hjelpe folk når blålysene fortsatt er på, men ikke så flinke til å hjelpe folk tilbake i livet når blålysene er skrutt av. Vi ser også at de aller svakeste i samfunnet våre, rusmisbrukere, de som er psykisk syke, ikke får den oppfølgingen som de har behov for over tid. Det er ikke noe problem å sikre at en pasient blir rusfri, men det er utrolig vanskelig å sikre at en forblir rusfri. Og der ligger nettopp behovet for å satse på rehabilitering og habilitering. Og Høyre har lagt inn en klar prioritering om å sikre kvaliteten i eldreomsorgen, nettopp fordi at vi vet at det som er avgjørende for en god eldreomsorg, er flinke, engasjerte og kompetente medarbeidere. Det er det som kommer til å være den kritiske faktoren om en skal lykkes i at mange skal slippe å bli sendt fram og tilbake mellom sykehjem og sykehus, gjennom hjemmebaserte tjenester og sykehjem. Det at en har en god legedekning på sykehjemmene, det at en ikke lenger opererer med 30-40% ufaglærte, men gir alle de engasjerte ufaglærte i helsetjenesten vår mulighet for etterutdanning og videreutdanning. I dette så ligger det en politikk som skaper et samfunn med muligheter for alle, et samfunn med varig velferd,
der en har muligheten til å ta vare på og skape en god helse.